inn i den der holmen der, for å se hva man kunne få ut av det. Så jeg ville, hvis jeg skulle gi råd til politikerne, hvis man først skulle gå den veien, så ville jeg si at ok, fint, vi har en havneplan, den gir noen overhandlede rammer, men i selve premissdokumentet, vi lagde jo et dokument, det var på 6 sider eller noe sånt, et ganske kort dokument, så at dette rammene du skal holde deg innenfor. Tegne for en sirkel i sjøen, eller noen streker i sjøen, og du kan ikke bygge utenfor deg, men du kan bygge innenfor det her. Og det noen sånne høydebegrensninger, sånn omtrent her, og det noen volymer, og vi skal ha litt parker og plasser, og noen museer og dilladal som du må komme opp med. Og så startet kreativiteten. Det som fordelen med Torskholmen, det at det lite nok til at det nok investorer som kan gå inn på det. Jeg vil tro at Torskholmen å bygge vil koste 500-600 millioner. Det ikke mer enn en sånn der Grimstad-reder har råd til å være med på. Så det liksom nok investorer i dette området til at de også kan kaste seg på i konkurranse med, tror jeg, større både firmaer og eiendomsutviklere andre steder i landet. Dere må gi de fleksible rammene, og det derfor jeg har vært litt stygg da med de der kastene som jeg har tatt bilder som dere har, for jeg mener at det binder for mye, og det områdeplanens, hva skal jeg si, svøpe. Det at når den ferdig, så det langt så mange bindinger at det nesten umulig å være kreativ. Så du må løse opp på det igjen, og være villig til å jobbe innenfor noen litt løsere rammer. Takk skal du ha. Da var det i grå skjorte. Jeg heter Thomas Hirsch og kulturvernleder i fylkeskommunen i Aust-Agder. Arkitekt. Jeg har lyst til å si litt om det med konkurranse og faren da for å ha litt for frie tøyler. Til Oslo hovedstaden i Norge. Langs Sørlandskysten så har vi en rad med byer med trehus med stor verneverdi. Riksantikvaren har til og med sagt at samtlige av våre kystbyer har nasjonal verdi. Og der det veldig viktig at man, når man skal bygge nytt til sånne steder, at det noen rammer og at du har noen føringer som gir, ikke sier skal man kopiere, at du har noen rammer som sier noe om volymer og dimensjoner og høyder. Slik at skal man ha en sånn konkurranse i forkant av en reguleringsplan, så det veldig viktig at de rammene sier noe om å forholde seg til de verdiene som vi har. Fordi at det simpelthen verdier som enestående i europeisk sammenheng. Så det må være veldig klare rammer som nettopp har fokus på at det man bygger nytt skal forholde seg til de verdiene. Det veldig viktig. Det andre som viktig også det at en sånn konkurranse som har da en vinner, og så lager man en reguleringsplan som kanskje tilpasset det prosjektet, og så får man da en godkjent plan, og så kan det vise seg etterpå at de som vant konkurransen av ulike grunner trekker seg ut, og så har man en plan som litt for løs i forhold til at det kommer nye inn. Det eksempel på det her i vårt fylke, i Risør, var det sånn at man hadde en konkurranse som noen vant, planen ble lagd, tilpasset prosjektet, og så kom det nye aktører som hadde en litt for løs plan, slik at det prosjektet fikk en litt sånn uheldig utvikling. Takk. Hva tenker dere om det? Karlsen først? Altså, det bare å lage rammen slik at man ikke kan trekke seg ut. Det avtaleverket, så det jeg i og seg ikke redd for. Men jeg synes det er interessant det du sier, at hvis man skal da ha en sånn arkitektkonkurranse, så det viktig at de verdiene jeg står for på kulturverdssiden, de må være en absolutt premiss for hvordan man skal gjøre dette. Hvis det nå kommer da og viser seg at man gir litt friere tøyler, og så kommer det opp et forslag som du uenig i, men som 80% av befolkningen i Grimstad jubler for, hva gjør du da? Det du som bestemmer? Ja, det dette hvis man ikke tør å ta de debattene, så får man aldri noe nytt og annerledes. Jeg sier ikke at 80% kommer til å juble for et svært glass ut på Torskholmen, jeg sier ikke det, men det kan jo tenkes at noen ville juble for en diamant i glass. Ok,
Og så sier du at det der ikke trepanel og vinkelen på taket feil. Og det retningslinjer fra Riksantikvaren, men 80% synes det var kjempefint. Man tør å se det I øynene, så at det faktisk ikke slik at når du først åpner for dette og forsøker å gjøre noe, så kan det være at du taper. Og det derfor jeg sier at alle kan si nei, ingen kan si ja. For da anker man inn til Riksantikvaren og bla bla bla, så kommer det innsigelse og så videre og så videre og så videre. Ja, vel fint det. Men av og til så disse prosessene ganske borske. Men du må tørre, det det så. Det var jo på en måte det mest unike I 20-årsprosessen, det var at vi da turte å si at ok, fint, folk får lov til å stemme. Alle arkitekter var jo dead against, alle på kultur, alle på plan, alle var imot, fordi folk jo noen tullinger. De stemmer på det de liker. Og det jo ikke riktig. Ja, det var det de gjorde. De stemte på det de likte. Og det viste seg at det blir bra. Ok, kult det. Fulgi, hva tenker du om dette? Ja, jeg enig med Thomas at vi må ha grenser. Vi må også definere hvilken område vi skal ha et veldig streng hånd på. Og I andre så vi skal nå lage en kulturhistorisk analyse, det har vi ikke fra før. Og det ønsker vi gjennom den prosessen å identifisere sammen med fylkeskommunen og andre som opptatt av kulturhistoriske verdier, hva på en måte, hvilken dele må vi være veldig forsiktige med, og hvilken dele kan man være mye mer friere med. Men hvis vi ser litt tilbake I fortiden, du viste et flott bilde av Arendal Rådhus fra 1815, det var en enebolig. Så den sprang alle grenser I Arendal den gangen. Nå kan vi se på det og tenke at det var en veldig flott rådhus, men det var ikke det I utgangspunkt. Og så I 1880-tallet så fikk vi Trefoldighetskirken, som var virkelig et, jeg tror det var et stort problem å ha fått lov til å bygge den på Tiamen I dag. Den en tysk kopi, vi finner tilsvarende kirke I Skien og I Oslo og andre steder, en sånn mursteinsferdig kirke. Og den tar vi til hjertet nå, noe vi vil aldri kunne tenke oss å rive det. Det en symbol for Arendal. Og så det siste som nå på en måte på tampen og holder på å bli fredet, det post- og politihuset I Arendal fra 1971. Og det var et hus som den gangen var en symbol for det man skulle bygge videre på nedertiden, og rive all en røkle, som vi nå på en måte, det vår identitet. De små trehusene fra 1700-tallet. Og nå skal vi frede et eksempel på det som var det stygge ulven. Så det forteller oss litt, tror jeg, når vi ser tilbake. Og det blir noe det samme med disse to tårnene I Barbu. Av de på en måte vår tids trefoldighetskirke. Er det en god idé? Hvordan forholder den seg til bebyggelse bak, til Barbu-kirken og så videre. De diskusjonene har vi ikke ordentlig hatt. Å begynne å ta de nå, det kan bli litt vanskelig, rett og slett. Jeg tror det kan bli veldig problematisk. Men de blir tatt nå. Jeg regner med at det vil nå dukke opp. Men dette veldig dynamisk, så jeg veldig redd for at man på en måte setter et glasslokk over noe, hvis det allerede en del rare ting under det glasslokket. Ja, det I hvert fall noen rare ting innimellom. Altså, vi har jo Henrik Ibsens gate ned langs havna I Grimstad. Der det et bygg som det Burtensjøen viste bilde av, som stikker seg veldig ut. Det jo ikke lenge siden en søkte om å få bygd om det, sånn at det passet inn I resten av husrekka der. Da fikk man jo et nei fra fylkesmannen, fordi man ville bevare det typiske skjærende uttrykket som det så... Så det jo ikke alltid lett å forholde seg til vernemyndighetene heller. Jeg tror man skal være klar over, altså, Grimstad sentrum står på Riksantikvarens NB-liste, altså det nasjonalt bevaringsverdige bysentrene, men det da det historiske sentrum. Det bioden, og det boligområdene rundt sentrum, med den små bebyggelsen. Så vidt jeg husker, så ligger Torskholmen utenfor NB-grensa. Det I hvert fall helt I grenseland. Og sånn som vi har tenkt om havneplanen, så altså I Østerbukt, inn til det historiske sentrum, så kommer vi til å være veldig strenge på uttrykket. Det klart det et forbedringspotensial med en bensinstasjon og andre ting som kan gjøre som gjør at ting blir vakrere der I den stilen. Her på
på Gundersholmen og i noen grann på Odden, tenker jeg man kan fjerne seg ganske langt fra det som den tradisjonelle uttrykket for vårt særpreg. Men likevel at man skal ha prosesser som gjør at vi skal lete etter de nye uttrykkene for det som særpreger oss. Torskholmen er sånn sett veldig interessant, fordi det vil kanskje være både en spennende og veldig krevende oppgave, fordi det ligger så nær opp til det gamle bysentrum å få til dette, altså hvordan får du til samspillet der, er det utfordringer eller hva det måtte være, som likevel gjør at dette blir en spennende helhet. Så det er en spennende oppgave. Vi har sagt noen dimensjoner der, som jeg tror kanskje er fornuftig, for det handler om rett og slett bygg som ikke skal stenge for mye, så vi har sagt at det får ikke bli høyere enn det som er det høyeste bygget der i dag. Det føler jeg ikke er en veldig sterk begrensning å gå ut i en konkurranse med. Og så er det ikke sånn at alt var veldig mye bedre før. Det sto en gang en skyhøy silo der. Den er da borte. Utensjøen, hva tenker du om dette? Jeg tror det er to klare forutsetninger for at en slik konkurranse vi snakker om nå på Torskholmen kan være veldig kult. Det første er at utlyseren av konkurransen må stille meget høye, men ikke alt for tydelige ambisjoner. Krav og ambisjoner. Man må ha meget høye ambisjonskrav, men man må ikke være tydelig på at det skal være småret av vinduer eller 32 grader vinkel på taket eller noe sånt. Altså, Riksantikvaren må for all del ikke sette de premissene. Da gidder ingen arkitekter å være med. Altså, man kan ikke definere Sørlandsarkitekturens neste 100 år hvis det Riksantikvaren som skriver reglene for konkurransen. Da må man faktisk være villig til å våge å utfordre konvensjonene og ikke ta for gitt noen sånne pastisjer. At det skal være liggende hvitt panel og sånne ting. Det er noe av det man må legge i potten, men man skal si vi har meget høye ambisjoner. Det er det ene. Og det andre er at de som så gir tilbud, de må faktisk være, de må være villige til å forplikte seg til å gjennomføre det de tilbyr. De må ikke ha mulighet til å trekke seg. Og det sier Karlsen hadde et godt eksempel fra 20-ånden, hvor utbyggerne faktisk måtte forplikte seg. Så det å ha en idékonkurranse på Torskholmen tror jeg ikke har noe særlig verdt. For da har du ingen aktør som er forpliktende. De må være villige til faktisk å gjøre det de tilbyr, og så at de virkelig gjør det, og at kommunen ser til at det faktisk blir gjort slik som det er tilbyr.